Det er jo sånn at alle ungdom har et stort potensiale, og så kan det hende det er noen som trenger en litt annet opplegg, en litt annen tilnærming da, for å få ut det potensialet. Og da handler det jo om det å bli tatt på alvor, og ha en struktur, et opplegg rundt det som fungerer, og det er det vi prøver å få til gjennom disse forskjellige initiativene i fondet, og som organisasjonene som vi samarbeider med er utrolig flinke til. Det å være ung, og alle vet jo at ungdomstida er en vanskelig tid for alle. Det husker vi begge to fra vår egen ungdom. Og for oss har det vært viktig å fokusere på det at ungdom skal bli sett, at de skal bli hørt, og at de skal føle seg verdifulle. I fondet har vi valgt å jobbe med Gatekunstakademiet, Pøbelprosjektet, Kjør for livet og Arbeidsinstituttet. Og det disse prosjektene har til felles er at de fokuserer veldig bevisst på hva ungdommene er gode til. Og akkurat det tror jeg gjør at kanskje mange føler seg sett på en litt ny måte, og der ligger muligens også noe av hemmeligheten til suksess. Jeg tror ungdom i dag har ganske mange flere valg enn det vi hadde når vi var unge. Og prosjektene vi er involvert i jobber mye med å hjelpe ungdom å finne fram til sin drøm og å guide dem på veien der. Og det er et ansvar jeg tror vi har som voksne. Det er å se ungdom i dag og så hjelpe dem på veien videre til å navigere litt i den store mengden av valg de står overfor. Og så er det så gøy å jobbe med, for det er masse energi der. Utrolig fint å dra rundt på prosjektene og se arbeidet som de gjør. Og ikke minst hvordan ungdommene selv tar ansvar etter hvert i forhold til andre som kommer inn i programmet og prosjektet og sånn, og tar vare på hverandre. Og også etter hvert begynner å jobbe med ungdomsrelatert arbeid også.